Hei, velkommen til Vinn eller forsvinn, programmet som gir deg svaret på om favoritten innfrir eller ikke i lørdagens V75. Hver fredag tar vi sats i Nydalen for å hjelpe deg i jakten om millionene. Og denne uka det Bergen som står på plakaten. I panelet sitter toppkusken Kai Johansen, også kjent som norsk sjåfør bak Jaraboko. En mann som har en mening om det meste, og heller ikke redd for å si det, Tormod Hynne. Og spilleksperten med klisterhjerne, Anders Mikkelborg. Det her har du sett fram mot, Anders. Ja, dette blir spennende. Og interessant meny har vi også, så vi har litt å snakke om. Så det blir spennende, og jeg skal trykke så lampa lyser varmt, det kan jeg ikke tenke på. Noen knytter neven og sier at du har litt skarp tunge, men du er ganske snill, er det ikke det? Jeg er egentlig veldig snill, så det er litt å være skarp på. For å skape litt debatt og prøve å skape litt engasjement om transporten, så er det noen de diskuterer, så er det sånne ting som vi har tatt opp her og kanskje tråkket litt over streken, men sånn er det nå. Kai, ny rolle for deg dette her. Har du sovet godt om natta før du skal ut i tipsprogram? Ja da, jeg sover godt om natta, men det er klart, jeg er jo ingen spiller, så prøvde å sette litt på det og prøver også å få til litt rann i hvert fall. Kjenner du lukta av penger, Torbjørn? Kan fort bli millioner på lørdag, altså. Det er sportslig sett 3-4 fine løp, men det er tunge favoritter, og jeg tror noen av de skal få slite med å vinne, og jeg har noen sånne løpscenarier som jeg tror ikke det er så mange som ser for seg. Ingen andre. Kjapt om forutsetningene. Grønt lys om man tror favoritten står, rødt dersom man tror favoritten står for fall. Vi skal gå i gang med den første avdelingen. 4 Ramos Boy, stor favoritt, kommer til start med fersk seier fra V75 i Trondheim. Tar takk med en gang, jeg. Trykker rødt på nummer 4, Ramos Boy. Spor 4 i volten. Er kilen med voltestart 50-50 om han går fra start eller ikke? Dette er lyntotomat. Dette er lokkemat. Han skal vekk. Han skal forsvinne. Ramos Boy. Jeg spiller ikke én bong uten nummer 11, Strong Forte, som var ute i knalltøff for Mirrors sist. Har et langt billigere løp på papiret og er mitt store drag i løpet. Ramos Boy, sorry, du er borte. Jeg tror også, som Anders sier, at det er veldig stor sjans for startgalopp. Men det er klart det er den beste hesten i feltet, det må vi huske på. Men han har vært på langtur forrige helg og skal til Bergen denne gangen. Det er nødt til å sette seg litt i beina på Ramos Boy. Men går han feilfritt, så er han selvfølgelig med å kjempe om seieren. Men en med Anders, Strong Forte er farlig. Jeg vil også betale for Touch of Caviar, som jeg synes var positiv på Klosskogen sist. Hadde voldsom fart inn siste svingen når galoppen kom. Får den ligge litt på rulle, så er den farlig. Ja, jo, jeg er enig med guttene. 4 Ramos Boy, han sleit litt på svinga på sist på Leangen, men det er klart det er en annen baneprofil nå. Strong Forte, stor kapasitet og gikk et veldig fint løp sist uten at han fikk premie, men han hentet mange lengder. Jeg kjører selv Stefan Palema. Første spor, jeg kan få fin reise. Jeg tror det blir vanskelig å vinne, men han kan være trippelaktuell. Kuskeformen er bra. Kuskeformen er bra. Helrødt! For det som kan bli dagens største, en bra start på V75. Vi skal til den andre avdelingen, 3 Trine Line, favoritt, vår mann opp, Kai Johansen. Jeg trykker rødt på Trine Line. Den må ha 100% klaff for at jeg skal vinne. Hun har trent fint, alt har sett bra ut, men det er ikke lett å sette Trine Line inn som vinner. Men jeg sier ikke at jeg ikke kan vinne, det kan jeg selvfølgelig, men vi må ha det rette løpet. Jeg trykker også rødt på Trine Line, beste hesten i bunn og grunn, men jeg synes ikke det har vært noe sprut i Trine Line på slutten. I det siste løpet synes jeg mest du hang med og mistet deg helt på oppløpet, og du måtte jobbe mye med underveis, Kai. Jeg synes ikke det var noe drag i det hele tatt. Jeg er helt sikker på at dette løpet blir vinnet av strekhestene, men hva gjør Kai Johansen taktisk her? Det er jo det som er et spennende tet. Det kan bety hva som helst for Trine Line, og så har vi to veldig formsterke hester. Theo Blesa satt fast i ryggen bak Mo Brage sist, en 12% i øyeblikket, den er varslet skarp for. Sprint denne gangen, helt perfekt for Theo Blesa, som er bra fra start. Den blir farlig. Trine Line får grønt fra meg. Selv om Tor Borg tok mye av motet ut av hesten sist på Beke med svare opp i galmannskjøring mot Vårdebest og Tord Viking. Hun ble trøtt da, men synes hesten gikk greit på Bjerke, og hun har et gavle på papiret. Skal Trine Line noen gang vinne løpet igjen, så må det bli dette løpet. Jeg ser på 20-metershestene, det er ingen som kan noen ting, streken, enten om det blir sylspika eller T-blessa, de kommer til å dra unna såpass at det løser seg for Trine Line til litt. Så det om å gjøre at Trine Line ikke er foran for tidlig, at hun får en sånn noglunde reise, for dette løpet er Trine Line pliktig å vinne, men
Det som er skepsisen er om dette løpet som hun fikk da, Galmanns løpet nest sist, som hun trakk seg veldig, måtte bryte det løpet, men hun sto jo 20 meter bak Alsakerfax og gode hester sist på Bjerke og gjør et bra løp. Sist hun var i Bergen så gjorde hun et kjempeløp, nest sist hun var i Bergen, da stoppet hun helt på den siste langsiden, men sist hun var i Bergen på langreise gjorde hun kanskje sitt beste løp i karrieren, da synes jeg var veldig god Trine Linde. Ikke foran for tidlig, sier du det rette løpet, Stig Kajt. Du gir jo grønt og ser mange løp. Hvor lenge kan han vente? Hvordan skal han legge det opp? Han vant jo fra tet på Bjerke da Kajt traff klokkeren fra 20 meter tillegg. Fosset til tet og holdt unna fra tet. Hadde hun fått dette idiotløpet nest sist, så kunne Kajt kjørt til tet og vinne løpet. Men nå må hun kjøre litt på sjans i og med at hun er en spesiell dame, Trine Line. Lyst til å legge til noe, Kajt? Ja, det er klart at Trine Line er veldig bra. Hun er speedy, og det er ingen som rører av fra start heller, men jeg vil helst ha rygg lengst mulig, og det er klart jeg har gode hester på strek som jeg kan slippe til, og 1600 meter, så kjører de unna litt, så speeder jeg veldig fort. Vi må videre. V75-3. Nytt møte mellom hamretraverne Acolyte Handover og Win Me Credit. Denne gang tror alle at sistnevnte får seieren. Det tror ikke jeg, for jeg tror ikke løpet blir sånn som alle tror at Win Me Credit skal få teten i dette løpet. For jeg tror Tengstreit er sugen på å prøve å sitte foran med Priority Photo. Og da må Win Me Credit gjøre grovjobben nok en gang. Han blir kjempefavoritt i dette løpet. Jeg tror ikke Priority Photo vinner løpet fra tet, men Acolyte Handover, etter den innsatsen han gjorde sist på Klosskogen, så må jeg bare ha ham på bongene. Jeg bruker to hester, Win Me Credit, Acolyte Handover. Jeg tror faktisk Acolyte Handover er den beste av de to nå, og jeg tror også han kan få et fint løp. Hvis Tengstreid slipper teten med Priority Photo, så vet han at han ikke kan få bedre enn tredjeplass, for da vil Frode Hamre og Midtfjell låse løpet og bli 1 og 2. Jeg trykker også rødt på Win Me Credit, som står på utsiden av Priority Photo. Triple Crown, jeg tror faktisk Triple Crown nummer 2 henter i lengde på Priority Photo. Triple Crown er meget rask fra start. Priority Photo løste ikke all verden i Bergen sist. Win Me Credit, han kan løse lynrask fra start, men det er ikke alltid han gjør det. Acolyte Handover har tatt en lengde på han tidligere, men nå skal det sies at Acolyte Handover er litt dårligere fra start nå enn han var i noen løp. Men jeg spiller aldri en bong i dette grunnlaget her uten Acolyte Handover, som har slått Win Me Credit på mange ganger, er det på rad nå, 4-5 ganger, så, men Win Me Credit står best til, og det er kanskje greit at han skal være favoritt, men at han skal være så mye mer spilt enn Acolyte Handover, det er feil. Jeg trykker grønt på Win Me Credit. Den har, synes jeg, gått veldig fine løp fra dårlig spor, og Acolyte Handover har hatt fine spor og kommet lett til det, og Win Me Credit har gjort løpene sine, og nå står den på innsida av Acolyte Handover, så jeg tror Win Me Credit vinner. Du som kusk som er ute i deg, hvordan ser du for deg startsida i løpet? Nei, det er klart, den til Åsbjørn løser vel bra fra start. Det gjør også Triple Crown, men Win Me Credit kan jo løse fra start ennå. Jeg tror hvis det blir veldig kjøring inn på første svingen, så kan Triple Crown feile. Det har han jo gjort flere ganger, så jeg tror Frode sitter tidlig tett, og da vinner den, tror jeg. V75-4 hoppeløp, vår venn Jan Martin Bjerring tar turen til Bergen med 12 marmorjenta og blir hardt betrodd. Jeg åpner med grønt og skal stole på tidligere TV-stjerne Jan Martin Bjerring, som har hatt stor suksess som trener. Marmorjenta har ikke gått av verdens i vinter, men de to siste løpene synes jeg har vært veldig bra, og sist spesielt gjorde en veldig bra siste runde. Jeg er klar over, det er langt tillegg, det er sprint, men strekhesten er ikke all verdens, og de som står 20 meter foran marmorjenta, De er ikke kjempegode. Rapptida er bra og kan få en bra start, men gjentar Marmorjenta prestasjonen fra sist, så tror jeg hun tar det med. Jeg tror ikke Marmorjenta vinner. 40 meter på en sprint, og Bjerring må treffe og komme seg fram, men han må jo gjøre noen riktige drag i løpet, og skal han komme fram og få det riktige løpet. Jeg tror på Rapptida, som har gått to fine løp nå, og som er kraftig på gang, ganske bra på volta her også, og jeg tror den kan bli skummel. Din egen da, 7 Karmøy Juni. Gått veldig fine løp, men hun har aldri møtt så gode hester som jeg gjør nå, men samtidig så har jeg vel aldri kjent deg så god som jeg var på Biri sist gang. Jeg har kjørt litt innvendig med henne og fått syka litt opp, og sist gang satt jeg tett og vant ganske så lett. Marmorjenta på 40 meter, det går ikke. Sist var det en voldsom kjøring i løpet. Det stod jo stille i banen til slutt, og Marmorjenta avsluttet bra, men Rapptida var meget god i seiersløpet. Sendt fram tidlig, god fra start. Fjordrode var også med i løpet, men hun galopperte på direkten da, og Antarita går i nærkamp nedover oppløpet, og de kjører fryktelig opp mot mål, Rapptida og
og Antarita ved den anledning. 10 førlandsfaksa, enorm kapasitet, tok ikke ett travsteg sist, men gå inn på Riksotos løpsarkiv, se på det løpet som førlandsfaksa gjorde nest sist. Det var et helt svett løp som hun tilbake, og får aksjonen til å stemme, så kan hun sjokke i Vestufem 4. Vi skal ha vekk nummer 12, Marmorienta, og for de som skal støtte seg på fjoråda, så kan du bare glemme det også. Hun var lenger ut på ranken i Vestufem 4. Et åpent løp i dine øyne. Et åpent løp, men varsler skarp for Raptina og Førlandsfaksa. Spennende. V75-5, jamspilt mellom hjemmehoppene nummer 3, Juva Bene, og 7, Skyboy, Svein Ove Vassberg. En av de aller beste i Bergen er favoritt så langt med Juva Bene. Jeg trykker grønt på den. Det er en veldig bra hest. Jeg har sett den i flere løp, og jeg tror faktisk den kan vinne på utsida av lederen, for teten får den ikke. Det tror jeg nummer 4 Harbro Eli gjør, men jeg tror jeg låser løpet på de to hestene, 3 og 4. Kjemperødt, men jeg i hvert fall på den fra spor 7. Hvor hamner Lars Thorhaug herfra? Med så mange bra hester på innsiden, jeg tror han havner fryktelig på vingeren, og det kommer til å koste mye for han hvis han skal komme frem utvendig. Jeg tror ikke Skyboy er god nok til å vinne løpet, faktisk. Fighting Superb er knallgod. Jeg vil varsle for Fox Pride, som var veldig god til V75, seier nest sist. Syk. Midtfjell hadde aldri dratt denne hesten til Bergen etter 6-7 ukers pause, hvis han hadde hatt uheldig uten ambisjoner. Han sier jo at hesten trenger litt løp og flere hurtigarbeider, men som en 25%-er så må Fox Pride på bongen for et perfekt startspor. Nå blir helt svett denne trykkingen deres, for nå trykker Kai grønt på Juva Bene, og du trykker rødt på Skyboy. Helt riktig. 3 Juva Bene er favoritt, Tormod. Fortsatt rødt. Jeg fortsetter på rødt. Du sa jo to hester. Hadde det vært Skyboy som var først på ranken, da skulle jeg gladelig ha trykket grønt, men jeg trykker rødt. Fordi at Juva Bene, litt uggende aksjonen fra tid til annen. Sprint er kanskje ingen fordel, selv om han vant sprintløp fra 20 meter tillegg, men det var i et skralt selskap. Skyboy blir bare bedre og bedre, åpnet tøft sist, ble tatt imot av VJ Anker Nord, og Vassberg må, ja, jeg vil ikke si hjerneblødning, men hva tenkte han på når han tok imot Skyboy i det løpet der? Skyboy ut i angrep igjen, og står solid imot Romarino. Nummer 8, Fighting Superb, ble kjørt en runde for tidlig sist. Det er litt vanskelig å få gjort i dag, for da er det kun 1600 meter, så da må Christian Malm minst å virkelig tidlig opp, skal han klare det. Men Fighting Superb gjorde et strålende løp der. Harborell, iskald ved denne anledningen, kunne ingenting, men dette er et vidåpent løp, så her er det bare å trykke på rørlampa. Ja, men du sa da trykket grønt på Skyboy. Hadde det vært Skyboy som vært favoritt, da hadde det vært grønt. Ok. 7 Skyboy, favoritten til Anders i den femte avdelingen. V75-6, en ny tett duell mellom to Opening Day og 15 King Creole EP. Så langt har dere meldt svart da på Hamre. Jeg gjør det igjen. Og tror at Vestergaard vinner løpet fra det lengste tillegget. Han var helt enorm sist på Bjerke og gjentar den prestasjonen. Så tror jeg at han har en kanonsjans til å vinne løpet. Du ser at det er helt jamspilt mellom Opening Day og King Creole EP. I øyeblikk så er det Opening Day som er favoritt. Han har vært bedre etter at han ble kastrert, men jeg holder King Creole EP for å være en mye bedre hest. Og det er klart, 40 meter tillegg er ikke så farlig når det er 3 runder. Mikkeborg meldte etter løpet sist på Bjerke at han kunne kjørt en runde til i samme fart. Han så helt rå ut. Jeg tror det er en banker. Dere er enige med Tormod. Jeg så hesten sist på Bjerke og pratet med Olav etterpå. Det er bare de fryktelig gode hestene som gjør det løpet han gjorde da. Han ga gass når de kom bakfra, og dere så jo det selv. Og han hadde 25 meter bare inn på siste svingen, og da var han langt, langt foran de andre. Så jeg tror King Creole EP vinner det løpet. Støtter gutten i det. King Creole EP er den desidert beste hesten i Vestufem 6. Jeg tror den knuser Opening Day, men samtidig så er jeg ikke helt sikker, så jeg vil spandere noen rekker på Hamre også i Vestufem 6 i og med Opening Day. Holder fint i sammen i aksjonen nå. Får det til å stemme etter kastrasjon. De siste 100 meterne på Sørlandet var imponerende i full fart inn i mål, men det var et skralt selskap. Det sa ingenting om hvor god Opening Day er, men han må synes, og han blir synt av King Creole EP, så nå må han opp til å bevise Opening Day, men jeg tør ikke å kappe den. Du Kai, hva sier Frode Hamre på Kuskerubben morgenen når disse gutta har gitt rødt på så å si alt han skal til Bergen med? Nei, da må vel bare han gjøre det motsatte og vise at de har tatt feil. Han lar ikke bussen stå hjemme, altså. Nei, jeg tror ikke det. Han har jo gjort det hele vinteren. Vi har jo prøvd å få nekk noen ganger, men han har jo stort sett vinner hver gang. Hamre er ikke lett å ta bort. I finalen, 6 Vestpol Dennis er stor favoritt. Øystein Kjomsland, han gir tømmene til Eirik Høyton, satt en pangestart på året. Sorry Dennis, rødt også på deg. Vestpol Dennis, han slo Vertigo Bjørn sist, men det var ikke med så mye. Og Vestpol Dennis, han er ikke kjempelett å vinne med. Det er jeg ganske sikker på, at den må ha litt klaff på løpet, sånn som han fikk på Forus sist. Vertigo Bjørn blir bare bedre og bedre. Han skulle gjerne hatt litt lengre løp, Vertigo Bjørn. Og vi ser, det skiller jo
enormt på krysset, og de har faktisk klart å ta inn både Pimax og Lomejokeren foran Vertigo Bjørn i dette løpet her, så det er et brennhett bud i løpet. Alsaker Torres, nummer 4, meget rask fra start, åpnet 23-8 første fem sist, og var imponerende god, sto imot Erga Odin, så håper at Vestpå Lennis får en litt tøff innring på løpet. Da heter vinneren nummer 10, Vertigo Bjørn. Jeg må bare støtte Godes Mikkelborg i den analysen. Jeg er enig i at Vestpå Lennis trenger å få det litt servert. Det er altså, ikke misforstå meg, det er en veldig bra hest. Han er kun 5 år, han har tjent mye penger på kort tid, men han er litt lur. Han er ikke så lett å vinne med, han er alt for tung favoritt. Vertigo Bjørn, som Anders nevner, er en veldig bra hest. Lars Store Hauge, han har hatt en strålende sesong så langt. Han vinner 7 eller 8 i Bergen så langt, gjør det. Han har hatt en enorm flyt så langt. Nå trener du ikke denne, men Vertigo Bjørn rapporteres jo trener veldig bra hjemme hos Håkon B. Steine. Det er en hest som er på full fart oppover. Ja, jeg er enig i det. Klart, Vestpå Lennis kan selvsagt begynne det løpet der, men Vertigo Bjørn møtte jo Vestpå Lennis på Forus, og da satt Vestpå Lennis i tet, og 1200 igjen så kom jo Vertigo Bjørn fram og taper knepent. Jeg tror Vertigo Bjørn kan vinne. Tormund, du som mener mye, var delte meninger om mye i V75? Ja, men det er jo alltid, og det er jo sånn det skal være, når det er så mange millioner i spill, og Anders, han er jo den som helst vil ha bort favoritter, jeg har jobbet sammen nå i 3 år, han hater favoritter, så dette her er den perfekte leken for han, rødt og grønt, får vi se hvor god han er da. Ja, men det må jo bli mye rødt, for de aller fleste spiller med kanskje 2 eller 3 bankere, det vil si at det er 4 rødt, vi skal jo ha vekk favorittene, de står på alt som er av lyntotobonger, hver eneste favoritt er med på hver eneste lyntotobong, så de rekkene der er såpass overspilte at... Nei, rørelampa skal nok få kjørt seg i tida som kommer også. Vi gleder oss til fortsettelsen. Lykke til med din oppsitt, Kai. Neste uke er det Bjerke og storløp der. Nå skal vi ta en titt på hvilke hester som har fått rødt eller grønt. Hus 13-15 da i morgen starter vi fra Bergen. Bruk helgen til noe fornuftig i sted på trav.